Takk, president. Det har vært mange innlegg fra Arbeiderpartiet særlig, som har i større grad konsentrert seg om andre partiers politikk enn egen politikk, og det skjønner jeg jo, fordi regjeringen og Arbeiderpartiet spesielt er jo i ferd med å gå tom for ideer. Så da er det greit å skyte på opposisjonen som prøver å uttrykke en alternativ politikk. Derimot så har representanten Hagen fra SV gitt i sine to innlegg inntrykk av at han faktisk er litt lyttende og ønsker å ha en dialog om utviklingen av politikken knyttet til styringen eller forvaltningen av stat og kommune. Og han stiller spørsmål til Høyre om merknaden som sier at vi mener at fylkesmannen bør opptre som megler eller positiv brobygger i konflikter mellom statlige og kommunale interesser. Og synes det er litt rart, all den tid vi også ønsker en uavhengig tvisteløsningsordning. Forklaringen er vel sånn at som medlem av kommunalkomiteen så har vi jo da gleden av å møte alle landets fylkesmenn når vi reiser på fylkesreiser. Vi møter også kommunene. Og for å si det veldig enkelt, det finnes to typer fylkesmenn. Det er den fylkesmannen som forsøker å tilrettelegge for at kommune og stat skal bli enige, og så er det den type fylkesmann som ser som sin hovedoppgave å framelske uenighet og innlegge innsigelser. Høyre ønsker den første type fylkesmann, en fylkesmann som bidrar til en konstruktiv dialog, som bidrar til å rettlede kommuner i stedet for å irettesette kommuner. Så det er svaret på den utfordringen. Så blir det gjort et poeng at Høyre og Frp begge sier at de vil legge ned fylkeskommunen. Ja, det er jo ingen bombe. Det har vært programfestet i mange år. Og når det gjelder hvordan denne fordelingen av oppgaver skal skje, så kan jeg forsikre representanten Ingalill Olsen, som tok opp dette, at det er vi i god gang med å detaljfeste. Den planen vil bli presentert i god tid før neste valg. Så ingen trenger å være redd for at oppgavene plutselig skal sveve i løse lufta. Dette skal fordeles på en riktig måte. Det vil naturligvis ta noe tid å gjennomføre en sånn reform, men Høyre kommer til å ha svar på de utfordringene som Ingalill Olsen etterlyser. Ellers så takker jeg for en grei debatt så langt. Det har vært en ryddig gjennomgang. Det viser at vi er bredt enige om hovedprinsippene for styringen og fordelingen av oppgaver mellom stat og kommune. Vi ser at det er mye ugjort når det gjelder å konkretisere i forhold til denne meldingen, men det kommer vel kanskje vi tilbake til senere.